Whoa. Whoa. Ja, da går vi inn til første game. Gamet nå blir en finals i dobbeltturneringen, og nå det da Ivar og Tomsing mot Lessen og Joshua. De valgte å gå til Smashville, og jeg aner ikke hvorfor, men det her da underdogsøy denne kampen. Det Lessen som Tomsing og Ivar som kommer til å lose racket, og skal prøve å ta ut de to set av beste fem, Lessen og Joshua. Effektiv. Men det jo mulig siden Ausmashen til Ausmashen til Lucas er for svært at han har mulighet til å kille både kompis, friends and foes. Det de gjør sånn mestparten her, som ikke så vant til å spille dobbelt, er at de splitter opp og gjør en på hver sin side av mappet. Det ganske effektivt, men det sannsynligvis tror jeg det en god idé for Tomsing å gi på deg med dette landet. De andre spillerne regner som bedre igjen. Dobbeltyr. Så her, selv om det så ganske dyster ut, så det ikke så langt bak. Gorsi-Jam har 100% på en gjennomstående som skiller laget, som blir kuttet mot der. Jeg valgte han heller faktisk å se ut i min. Og da ser du også Suzuka Aerial Blast. Åh, Power Shield også. Følger han opp det. Du kan gå sånn, Vix. Han kan gå for Blastmoder, men han velger det. Så interessant, Tomsing har vært den som har alltid kunnet være en av på klubben. I hvert fall han har spilt på oss, men nå var det jo bare ikke klubben. Tar en sånn litt lavere energi-kommentar, ja. Ikke for talla. Du ser jo talla der da. What are these? 3, 2, 1, go! Nå det to swordies, to blonde kids. Så den banen her ganske interessant, for at her tror jeg egentlig Lucas er den som... Jeg ville sagt det bra for Swordies uansett, for Swordies mot Lucas.
layouten her er svært bra, men nei, jeg ikke liker av Mary Jane-funktionen her, og Lucas er så god en del av gangen. Vi la mer press å spille på, og lavt tak. Så dette her er faktisk en sykt bra klantrykk for Tui og nydelig golfer. Han har vært egentlig så flink til å få Kane kommer til dette og få spørrelse. Så det er fullt mulig til å få noen viser til, i hvert fall mot en veldig åpenbar åpenbar best av tre dette vel. Nå er det da 2-0 til Asian Dominator. Vi ser om Primetime klarer å slå tilbake igjen. Så her er jo muligheten for å komme og breake Lucas da, i den forhånden at Luigi blir men han har fortsatt en sånn litt sånn fragmentert Luigi, jeg fortalte at han up and coming da, så det er sånn det er helt mulig at han får til noe, men han er sånn at han føler seg helt trygg. Vi skal se, kanskje dette er da og fikk løst, nice. Kanskje den giften her er det Primetime Games på hard hit. Kanskje det også gir dem en mer hus. Og enda? Ja! Nå ser det jo svært lovende ut da. Det ene som er svært farlig er at de har valgt Gibben. Nei, de har valgt på Mosterium som er mulig den beste Lupa-banen. Lupa-banen er mye plass på dashlandet, og springer har en sykt bra dashlanding. Og vi kompilerer med Lupa-fis, han har også mulighet til å drepe teamet med sykt kål på Lupa-bro og M-smash, som man kan få. Det er mange kommers. Mange kommers leder til M-smash, og det er i hvert fall litt mer powered up, så det er faktisk sykt kål. Men det ser ut som kanskje Legendary bane her er så dårlig for å se at det er bedre enn det som er gjort for det. Jeg vet ikke hvordan det Luigi-pikket fungerer, i det forhold til at det virker sånn at det er
vet om det är bra. Nu har allerede Agent of Nation klart å ta inn stoppet som de hadde. Åh, hva tror jeg ikke nå blir stoppet? Det er ganske interessant hvis jeg kan ha noe så... Jeg driter i å helt klare det, og det var jævlig time. Det var veldig mange hester jeg så gikk. Da, nå er det jo... Den gangen... Den gangen er det å se om... Klarfram er det laget som klarer å utrope igjen. Nå har vi svært vis hvor det er. Det er bare... Det er ikke bra med ganske mye hitter. Vi skal ikke ha det litt bra. Ja, nå er jo begge egentlig i upsmash på vår. Nå utrope det. Enda har vi utrope det. Down. Åh. Hvis han har noen down her, så har vi nesten sånn på. Oh! And the pop off. The winner is blue team. Så selv om alle de hestene har skjedd, så har nå Asian Domination klart å ta finalen her for ja, for sitt lag. Så kan du stoppe, Lil.